American Doggy, that's okay. Oh, fuck you. Oh, fuck you. Oh shit, jeg må sjekke hvordan videoen gjorde. Holy shit, jeg må sjekke hvordan videoen min gjorde. Her, og så der. Inn på her. Oh my god. Oh my god. God dag. Mitt navn er Markus, som du vet, og i dag så skal jeg promotere noe. Det jeg skal promotere i dag, det er såpass her. Discord min, wow, ignorer jakka som ligger på senga, wow, der er det masse fint, wow, og mange fine folk, det er hele fire folk innpå, det er litt tre bort fra meg, ja. Vi har spillpolitiet, bam, han er en kul type, Vi har Cornelius, han er en sånn kul type, ja, dere burde ta og snakke med han, han er veldig kjekk og snakke med, Vi har også Targøy, jeg vet ikke helt hvem det er, men kult. Det dere kan gjøre på min Discord-kanal, det er, dere kan snakke med meg, dere kan snakke med folk som ser på meg, dere kan komme med ideer til videoer og sånt. Det er jo litt kjekt for meg, for da vet dere hva jeg kan lage for dere. Dere kan også ha sjansen til å være med på videoer. Oi, jeg tenker å ha en del community-videoer. Jeg tenker det kunne vært veldig kult å få med folk på det, eller få med dere på det. Det hadde vært gøy. Kanskje noe Minecraft, kanskje noe Jackbox, kanskje Anna Games, jeg vet, og Sørne, kanskje noen type video, kanskje sånn konkurranse og sånt, jeg vet, og Sørne, og så blablabla. Dere kan dele videoen deres. Så kan jeg ta en titt på dem, så kan jeg legge inn en kommentar sånn, hei, dette var en kul video, jeg gir den en tier A for amazing. Det var promoteringen min for i min Discord-kanal, ja. Jeg kører mitt frog nå, og i dag så, vet du, så er den her litt hyper akkurat, og så er takk. Forrige gang så var folk under 1000 subs, skjønte å angre på at jeg tok på meg akken her, men hei, den er jo ganske snasen, det skal sies. It's not bad, you know, it ain't bad, it ain't nothing but some bad. I dag, så skal vi ha en tierlist med folk under 5000 subs. Bum, bum, bum. Jeg må ta sjansen når jeg først får den. Og dere sier kanskje, ei Markus, hvorfor ditcher du liksom oss under 1000 subs da? Du, vet du hvor vanskelig det er å finne norske YouTuberer som ikke har mer enn 1000 subs? Det er dritvanskelig å ikke finne folk. Eller det er dritvanskelig å finne folk som ikke har 1000 subs. Da kan du svare på YouTube bare, norske YouTuberer under 1000 subs. Men det jeg vil at dere skal gjøre da, i så fall, hvis dere vil ha en episode 2 av rangerer norske YouTuber under 1000 subs, så trenger jeg hjelp av dere. Kom med kanaler som dere vet om som er under 1000 subs, eller deres egne kanaler. Legg dem igjen i kommentarfeltet. Så skal jeg ta en titt på den, og kanskje den kommer i videoen. Hvis ikke, kanskje den kommer i en annen video. Og så. Ok, kan vi kjøre på? Yes, ok. Takk. Gjør noe sånn fancy, en sånn transition, sånn der. Første person ut i dagens tierlist, det er en som heter Tonje Tonje Gilje. Hvis du liker vlogs, vlog-content og hva det heter, vlog-type-content, så er Tony Gilje for deg, eller noe sånt der. Jeg har ikke peiling på hvordan jeg skal gjøre en sånn tierlist. Jeg bare prøvde ut, folk likte. Jeg vil prøve meg på nytt igjen. Prøv litt forskjellig stil og sånt. Flyten, den er grei. Redigeringen, derimot, det er også ok. Content-vis så har jeg satt ord på hva det er for noe. Og det er på grunn av at det er bare vlogs og livsstils. Der har vi det, livsstil, vlogs og livsstil. Tony Gilje får en karakter på C. Neste person ut er han der, Isak. Ikke han der, Isak, men han der, Isak. Ja, han, Isak, ja.
Hvis du liker reaction-videoer, hvis du liker Minecraft-video, livestreams og speedruns, da er han der Isak person for deg. På videoen hans så har han en grei flyt. Redigeringen hans er ok. På innhold så har jeg satt han på Cloud Chaser. Kaos, han er ganske variert innom, not gonna lie. Han har forskjellige reaction-typer videoer, serier, Paradise Hotel og så videre og så videre. Så har han også Minecraft-videoer, hvor som han varierer litt på, og så videre og så videre. Og så streamer han på det. Very nice, very nice. Så han der, Isak, han får en karakter på. Jeg satt på en karakter side. Han er Isak, han får en karakter side. Very nice. Å, oh, Gud, jeg hadde livet. Neste innholdsskaper er Tonje Spilling. Du, det er kjempevanskelig å finne norske YouTuber, altså. Det er overraskende vanskelig å finne. Jeg bare, ok, vi tar folk under 5000, fuck it, hvorfor ikke? Og så blir det leit, og så finner jeg ingen. Jeg finner noen få. Om du liker Sims. Blablabla. Og litt av Among Us, som jeg ikke er helt fan av. Not gonna lie. Gonna wax be. Er denne kanalen for deg? Akkurat deg? Ja, akkurat du som sitter her. Ta på deg buksa. Tony spiller i videoen hennes, så er flyten ganske dårlig. Det er veldig lite redigering og putting av videoen, har dere merket til. Men det er litt mer sånn let's play type opplegg. Så det gir mening hvorfor det er dårlig flyt. På redigeringen, som Tony Gilje, så har det stått på ok redigering. For hun redigerer som hun redigerer vlogs, sa han sine. Yep. Og på content så har det stått på hva det er for noe igjen. Det er på grunn av at hun bare har Sims og Among Us. Hvis hun hadde hatt litt mer variasjon, høyere karakter. Of course, Tonje spiller for en karakter på det. Jeg glemte å planlegge selve karakteren før videoen. Men det går sikkert bra. Jeg kan redigere, ikke sant? Ikke sant? Ok, uansett. Ok. Du, jeg vet ikke hva som skjer. Jeg tror jeg har alle hodet også. Nå skal du lage. Når det kommer til videoen, jeg bare blablabla. Når det kommer til gaming-videoen, da bare jo, i dag så skal vi spille her og det her. Men så når jeg skal ha sånn interaktive videoer, så ba. Så blir det sånn energisk. Neste innholdsskaper, det er Sindre og Kristoffer. Dere hørte rett. Sindre og Kristoffer, om dere liker gaming-videoer, om dere liker pranks, jeg tror de har pranks, har de ikke? Jo, kanskje. La meg se. Jo, de har pranks. Så anbefaler jeg å ta en tur innom deg. Sindre og Kristoffer, de er to personer på en kanal. Neste prøvd, så det er nys, eller? På videoen deres så har de en grei flyt. De har en ok redigering, og de har Cloud Chaser content. De legger ut forskjellige videoer. Det skal de ha. Det er liksom som han der Isak. Han laster opp forskjellige typer videoer. Reaction og gameplay. Det gjør for så vidt sånn Sindre og Kristoffer også. De legger ut gameplay og pranks. Og så har de også streams, selvfølgelig. Som han der Isak. Sindre og Kristoffer får samme karakter som han der Isak, som ble en karakter C. Ok, nest siste person i liste her, liksom. Det er en som heter Amalie Vik. Om du liker det, om du liker lifestyle, vlogs og så videre, så er kanalen til Amalie Vik en kanal du bør ta den tur innom. Amalie Vik, hun har bra flyt i videoene sine. Klipper vekk det hun ikke trenger, og tar med seg det hun vil vise oss. Det er bra, det liker vi. Så kommer det til redigeringen da. Der har jeg suttet opp på dårlig. Det er sånn helt standard redigering. På
innholdet, eller content, eller hva du vil kalle det. Så har jeg suttet ho på en, hva det er for noe? Det er veldig lite variasjon i innholdet hennes. Det jeg fant var to forskjellige typer videoer. Det var en sånn taste-test-video eller sånt. Jeg vet ikke, jeg husker det lenge siden. Og så, ja, vlogs selvfølgelig. Hun liker å oppdater. Switch opp innholdet, så får du en litt bedre karakter fra meg. Uansett, karakteren du får i dag, det er... Det blir en karakter E, dessverre, i dag. En karakter D, mente han si. Siste mann ut på listen her, det er Freand Place. Selv om kanalen høres engelsk ut, så er det en norsk kanal. Det er Minecraft og Among Us. Det går om du liker Minecraft, og om du liker Among Us. Så anbefaler jeg å ta en titt innom der. Det er en grei kanal å ta en titt på. På videoen til Fred. Jeg tror han heter Fred, hvis jeg ikke tar feil. Så har han en dårlig flyt, vil jeg si. Han har en del jumpcuts, ja. Men han gjør det litt feil, vil jeg si. Han jumpcutter til en del som egentlig ikke trenger å være der, så du får minus av meg der. Redigeringen har også suttet på dårlig. Det er hovedsakelig jumpcuts det går i. I don't like that, you know. Jeg som en redigeringsperson liker helst å se mer enn bare jumpcuts. Så, hjemme til content. Her har jeg suttet Fred, eller Freand, eller hva du kaller det, på Cloud Chaser. Fordi han har hovedsakelig gamingvideo, men han er heldigvis litt forskjellig innhold. Innenfor der han har forskjellige serier, og så har han jo Among Us og det. Among Us er en gråsone for meg, altså. Jeg liker det ikke, men det kan være gøy. Eneste problem jeg tror jeg har med det er at når folk, norske YouTuber, lager video om det, så har de påfattelig de samme rundene. Hver gang. Og jeg vil ikke se samme videoen flere ganger, for å si det sånn. Om de kunne bare ha gjort litt forskjell på videoen, så hadde jeg ikke hatt det på Among Us i norske YouTuber, altså. Men uansett, det var Freon Plays. Og han får en karakter på. Det blir en karakter I. Og med det, så var det den siste personen på lista her. Hvis dere vil ha mer, trykk på liker-knappen, for jeg trenger det for å vite hva dere vil, hva dere skal gjøre. Det hjelper også om at dere skriver «Jeg vil gjerne ha dette» i kommentarfeltet. Da blir det lettere å vite om at dere faktisk vil ha det, eller om at dere bare likte for at dere likte videoen. Og så vil jeg gjerne at dere skal hjelpe meg med å finne folk til en ny tierlist for folk under 1000 subs. Dere vet sikkert om flere norske YouTuber enn meg. Jeg er ganske ny til det norske YouTube-communityet. Så jeg setter gjerne pris på all hjelp jeg kan få. Husk å join Discorden som jeg har laget. Husk, jeg er veldig ny til Discord, så vær snill med meg. Så ta oss med i neste video. Hei da!